undervannstorpedoen vår. Den utstyrt med et LED som gjør at den kan beveges I alle mulige retninger, og den skal filmes I studio. Så da blir det sittende to skuespillere oppe der, og så blir de beveget rundt, og så kommer kameraet til å gjøre resten av bevegelsen og gå frem og tilbake, opp og ned og sånn I forhold til det. Og det da, det allerede previsset at man får alle de bildene man trenger. Skal den få finishen sin på alle måter? Skal den legge på et lag maling som inneholder litt struktur og patinere den litt og sånn, så det ser ut som ordentlig sliten gammelt metall. Og så skal den ha to sitteplasser, det blir sete her og her. Og så får den da også noen slags dashboard som med høydemåler og kompass og sånt da. Og så skal den ha lys foran og propell bak som skal gå rundt.